Det siste uke I september, og nå jeg på yttersiden av Bergsøya I Herøy kommune. Fint vær. Det mye regn denne uka, men I dag det så fint. Så nå tenkte jeg skulle gå en tur ut mot Kyrkeholmen. Filme litt på veien. Står stor havet rett inn. Så uansett hvor mye du rydder plast og sånt her, så kommer det inn nytt hvert eneste år. Så akkurat her det ganske ille.
jeg var guttunge, så var jeg med min onkel Hans. Han hadde som en del av jobben sin å skifte gassflasker på det kiret. Det ble drevet med gass. Og det mange år siden det har blitt automatisert, så det ingen som har den jobben der. Men det var veldig spennende å oppleve det som barn. Klatre opp I det tårnet. Nå skal jeg sette kamera på den lille haugen der. Sette på time-lapse, se om det blir en riktig film. Det flyr jeg bare på. Men det kan hende at urolig tror jeg ikke blir så veldig bra. Vi prøver. Thank you.